Det er bare en ting aller først. I Søsterklokkene, ganske tidlig, så nevnes det så vidt en julemann i bygda som heter Gottfred Fyksen. Ja, ja. Det må jo være en forfader til han som er i bensinstasjonen i Hestekrefter. Det er helt riktig. Erik Fyksen. Ja, det er helt riktig. Og han var ikke så vrang. Han bare skifta, Ja, han bare gjorde jobben sin. Og ingenting at han klagde over verden sånn som var blitt. Gottfred kom inn som et ønske fra verksmesteren på bilverkstedet som jeg bruker. Jaha. Ja, han var fan av Fyksen og tenkte at fanns noen Fyksen så tidlig, og så fann jeg ut at ok, Gottfred Fyksen, julemakeren. Så han... Ja, jeg har i Søsterklokken så har han bare nevnt en gang, så jeg vet ikke om han dukker opp mer senere. Nei, han gjør ikke det. Men det er bare så der små glimtene der, som er helt harmløse og morsomme å gjøre, altså slike små konfektpremier da, til de leserne som ser det nøye. Anna fun fact som jeg har som går att i alle bøkene, er at i samtlige romaner så tar de støtt en dram av en og samme sorts whisky. Ja. Alle drikker White Horse. Og det er et glimt attende fra den hvite Cadillacen i Hestekrefter. Nettopp. For jeg tenkte på, er det et bånd mellom Hestekrefter og denne serien? For når jeg leste de nå ganske tett på hverandre, så handler jo begge deler om det der med forgjengeligheten, sant? At i Hestekrefter så er det en bensinstasjon som blir demontert og plukket fra hverandre. I Søsterklokkene så er det jo denne kirka som blir solgt og demontert. Ja. Og i begge tilfellene så skjer det jo altså det er ulykke og død i kjølvannet av å rokke ved det bestandige. Ja, hvorfor går dette igjen? Nei, jeg har støtt hatt sans da, for det som helt på hell, og som er trua og helt på, og det som blir borte foran øynene våre. I andre romanen min, Vårofferet, så var det også en militærleir som skulle legges ned. Så jeg har vel bare en egen sans for å beskrive det som men som helt på slutten av levetida, at du ser noe, det som blir borte i det øyeblikket. Og fordi at jeg har en trang til å beskrive så det er også tapt, tider som har skiftet. Og ved å være i det øyeblikket, så er det akkurat i det stundet der det skifter. Og det er jo et slektskap. Jeg husker da jeg begynte å skrive Søsterklokkene, så selv om det er død og elendighet og armod og vanskeligheter, så var det også, synes jeg, den boka som det var mest humør i, og flest komiske situasjoner, siden Hestekrefter. Ja. Så kan det også hende at det var det sporet som viste seg at... For dette, men så du er egentlig ganske sånn sentimentalt anlagt person, kan du si det? Nostalgisk, sentimental? Jeg vet ikke helt om jeg er med på den, Nei. Fordi at jeg prøver heller å være i det leie som personene er når det endrer seg, men uten at de skjønner det selv. Jeg prøver så godt jeg kan å være i romanpersonenes samtid, og prøve å tenke som de gjør, uten at de vet hva som vil skje om 1 eller 2 år. Det vet jo oss som ettertidslesere, så vet oss, ja, nå går det gærent, for nå kommer snart den og den tida. Ja. Men jeg liker den forgangne tida, men jeg liker også å beskrive at de ikke vet hva som skjer. For eksempel at som det jeg sitter og skriver nå, så begynner man på en utdanning i 1938 og gleder seg storligen. Endelig, snart er 1943, og da er jeg ferdig utdannet. Jeg gleder meg så til 1943. Ja. Og det er klart de gjør det, men dommedagsfølelsen som leseren vet, og den medynk som kommer når du vet at slik går det dessverre ikke, det vet jeg. Den
den prøver å forlate som forfatter, altså den prøver å være i samtida. Ja. Men jeg vet ikke om det noe, det var antagelig et dårlig svar på spørsmålet. Nei, det var bare jeg som... Det kan godt hende jeg Jeg lurte på om du... sikkert nostalgisk. Nei, men jeg bare tenker på, når bøkene dine handler mye om ting en gjør med hendene, gjerne litt sånn tilbake, som folk gjorde før da, med bilmekking og liksom vedhogst og våpen og stavkirker. Det er ting som en har lagd mer av før. Eller, ja, hvis du forstår hva jeg mener. Det jeg liker med det at det er en tid da avtrykket av enkeltpersonen som lagde det, altså før den masseproduserte for de masseproduserte gjenstandene, så bar alt i seg et avtrykk av personen som hadde lagd det. Altså det var mye mer individuelt. Det er noe jeg har sjans for. Og det er kanskje et spor som kommer fordi at bestefar min var møbelsnekker. Og jeg husker hele tiden at jeg var som opptatt av å se på måten han hadde snekret på. For at jeg gjennom det prøvde å danne meg et bilde av hvem han var, og hvordan han hadde tenkt, og et blikk inn både i håndverket og inn i kreativiteten hans. Og det er noe som er borte for oss da, i en serieprodusert verden. Så er det avtrykket borte. Det er kanskje det momentet som jeg er mest glad i. Ja. Men klisjeen sier jo at alle menn, når de når en viss alder, begynner med slektsgransking. Ja. Er det, hvis, grovt sagt med bøkene dine, så har de på en måte beveget seg liksom litt bakover i tid for hver bok, men nå spoler du frem igjen da, med denne trilogien. En begynner med hestekrefter, som er i dag, og så har en Svømmen den som drukner, som er litt lenger bak, og så går en tilbake til det er nok riktig det. Jeg vil ikke klart å mobilisere interesse for å skrive denne der, da jeg var 34. Det tror jeg ikke. Det er nok ganske riktig, det de sier der. Altså. Det var en trønder som jeg møtte, som sa at kjønnsdrift er noe man har inntil man oppdager hvor gøy det er med slektsgranskning. Så det var en litt friere måte å ta det på. Så, det er nok mange som har sett det. Men altså, for meg så var det så kom det naturlig fram i ønske om å fortelle mer om mine besteforeldres hverdagsliv. Ikke nødvendigvis sant og dokumentarisk, men å prøve å komme inn i den helt manuelle, førmekaniske verden som de levde i. Det er det. Og det er nok noe som kommer med alderen, altså. Jeg tror det. Ja, det er nok riktig. Og jeg kan for eksempel nå i dag stå og se på Stenrøs og faktisk skjønne hvor mye arbeid og mye træl og blodslitt som ligger bak i den. Men jeg betrakter ikke Stenrøs med noen empati da jeg var 30. Nei. Ikke det? Nei. Grunnen til at jeg kom litt inn på dette her er jo fordi at når jeg forberedte meg til dette, så fant jeg ut at jeg har fulgt tekstene dine mye lenger enn jeg visste. For jeg rydda på loftet i høst, og da fant jeg en kasse med gamle blader av Beat, som var et norsk musikkblad fra 80-90-tallet. Og der, kan vi se, vi får det opp her. Her har du påtatt deg i 1994 å forklare fenomenet internett for norske musikkbladlesere. Og det er en artikkel som har holdt seg veldig bra. Den går dypt inn i materien og hva folk kan vente å finne på internett hvis de ringer opp sin lokale internett. CompuServe, ja. CompuServe. Dette har jeg ikke sett på årevis. Nei, alt fint. 20 år. Alt fint på Nasjonalbibliotekets nettsider. Fantastisk. Skal vi se. Her, vet du. Jøss! Dette er et bilde jeg tror veldig få kunne forestille seg. Lars Mytting med VR-briller. Lars Mytting i Las Vegas med VR-briller. Det er 3 ting som jeg aldri ville sett i en samme sammenheng. Altså. Ja. Så du har på en måte
Når du var her i slutten av 20-årene, så hadde du blikket liksom langt fram mot en eller annen digital framtid, mens nå så ser du steinrøyser og ser slite Ja. i de. Han der ville overhodet ikke vært interessert i den steinrøsa. så Nei, det- på ingen måte. Nei. Så nei, dette var gøy å se. Jeg husker at jeg hadde veldig stor nysgjerrighet altså, på hva dette ville føre oss til. For dette er en artikkel fra da de greide å logge et nettverk som uten da tellerskrittkostnader lot oss kommunisere med noen på andre siden av jorda. Ja. Det er en ganske svær endring som oss så vidt så konturene av da. Ja, ja. Lars Mytting, tusen takk for tida di. Og så gleder vi oss til tredje bind i Søsterklokkene-trilogien. Har den fått et navn og et tidspunkt, eller? Nei, Ingen av delene? Nei, det er bare inni hodet mitt enda, så jeg tør ikke si det. Nei. Veldig bra. Ja, Takk. Takk.